skrubbsår! Pass deg litt! Jeg er tømmeren! Her skal du få! Her skal du få! Og alle skal få! Det der var Azoraths vrede, baby! Sirens har fått poeng! Skal vi få Star over den veggen? Det er bare én måte! Roller sprang. Roller sprang? Nei, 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 nei! Det er for farlig! Ha! Farlig er mellomnavnet mitt. Faktisk så er det Frances. Samme det. Det er eneste måten. Kom igjen! Tilbake, signert av Brainy Brawlers. Jeg kan ikke leve uten Lou! Han er min beste venn! Vi skal hjelpe deg å redde ham! Vet du hvor Brawlers holder til? Ja, men det er umulig å komme seg rundt vaktholdet! Da må vi bare komme oss igjennom det. Der! Den bygningen! Der gjemmer de seg! Han må være bak denne ståldøra. Jeg ser ikke den Lou. Jeg tror ikke vi dro hit for å redde Lou. Overraskelse! Jeg kan ikke tro det funka. Så å få oss med på roller derby-laget var bare en del av en komplisert plan for å lure oss til å hjelpe dere med et ran? Ganske smart, det. Sårende, faktisk. Hva trodde du? Vi er skurker! Men hva med Lou? Åh, det går bra. Han venter faktisk utenfor i flyktbilen vår. Snakkes! Full gass, Louis, baby! Wow! Vet du, de er skikkelig gode. Overlatt dem til meg. Beklager, jenter. Dere skal i fengsel. Jeg skjønner. Vi er skurkene. Men når vi bryter ut, så skal jeg sørge for å samle laget igjen. Ja! Derby er for alltid, jenter!